Du, jeg tror jeg har gått meg vill. Jeg leide etter skogen, men her er det jo bare en haug med trær. Ja da, jeg vet det. Skogen, det er jo en haug med trær. Men har du hørt det ordtaket at han ser ikke skogen for bare trær? Jeg husker en gang når jeg var yngre, var vel omtrent 12 år, så ba vi for de fattige i verden. Og så var det en dame som fortalte meg det, at de fattige i verden, de ba for oss som var rike. Så tenkte jeg, hæ? Hvorfor ber de for oss? Vi har jo alt vi trenger. Og da fortalte hun meg det, at de fattige i verden, de ber om at vi som har det så godt, ikke må glemme Jesus. Og det husker jeg som om det var i går, altså. Det satte et spor i meg. Og jeg tror det stemmer. Når vi har alt vi trenger, når vi har så mye velsignelser og så mye godt, så kan det være lett å glemme han som faktisk har gitt alt dette til oss. Så når jeg står her, midt blant masse trær, så er jeg i skogen. På samme måte, når jeg i hverdagen har alt jeg trenger, så står jeg midt i Guds velsignelse. Og det kan jo være verdt å huske på.